I Markus evangelium, i det andre kapittel, der finner vi jo en fortsettelse av denne historien der Johannes Markus har skrevet ned. Han er Johannes Markus, han var jo en medarbeider både til Paulus og ikke minst da til Peter. Men det som historien beskriver om hvem denne Markus var, det var jo utifra de overleveringene av de gamle kirkefedrene, der de skrev ned at det her er evangelium etter Markus. Og det var sånn som de beskriver de her andre evangeliene, men det kommer litt mer tydelig fram i de andre evangeliene hvem forfatteren er. Men i dette evangeliet så er det da Markus, eller Johannes Markus. Men vi går jo inn i kapittel 2 her. Noen dager senere kom Jesus igjen til Kapernaum. Og det ble kjent at han var hjemme. Og straks samles det seg mange mennesker, og det var så mye at de fikk ikke plass. Og ikke engang døra, ikke engang ved døra. Og han talte ordet til dem. Og de kom da til ham med en som var lam, og som ble båret av 4 menn. Og det er jo da historien om den her lamme som blir båret inn i dette rommet, eller dette huset som de var samlet i. Og i de husene som de hadde på den tida, så var det jo forholdsvis enkle hus. Det var jo oftest murhus, og de var jo bygd sånn at det var kanskje 1 eller 2 etasjer, og så hadde de da ofte et flatt tak på toppen. Men deler av dette huset så hadde de også bare sånn stråtak, eller at de kunne ha, de rike hadde vel sånn kromma takstein. Men det var forskjellige måter disse her husene var bygd opp. Det var ofte et sånn flatt tak oppå, men så kunne det være områder på huset der de kunne da ta bort taksteiner, de kunne ta bort og gjøre plass så at de kunne fire noe ned der. Og det var jo også da de her 4 stykkene som bar denne mannen. Og Jesus, han hadde jo suttet der og undervist dem, og så kommer jo de her karrene firende sneit gjennom taket, for det var det eneste mulig å komme seg inn i dette huset. Og da så Jesus en tro. Altså, det troen de hadde, så Jesus. Og Jesus, han så deres tro, og så sier han til han her lamme mannen: dine synder er det forlatt. Og da kom jo noen av de her skriftlærde, da poppet jo de opp i mengda og så sa: det er Guds bespottelse. Du har ikke lov å tilgi synd, for at det er kun Gud som kan tilgi synder. Det er bare Gud som kunne tilgi synder. Og så sier jo Jesus noe så smart. Ja, hva er lettest å si? Ta din seng og gå, eller dine synder er forlatt. Og så sier han til han der mannen: ta din seng og gå. Og det ble jo da oppstanden i. Og jeg tenker at de her skriftlærde, de her som var fariserer, de som var liksom i det øverste teologiske embedene i Israel, de hadde jo kommet til Kapernaum for å se han hekkeren og høre Jesus og høre han tale. For han var jo ikke noe utlært jødisk teolog, for å si det sånn. Når han sier dit, stå opp og ta din seng i gå, så var det den overnaturlige Jesus som var i sving. Og det er klart at det her, det falt dem tungt for brøstet, de her teologene, de skriftlærde, som de heter. Det falt dem veldig, veldig tungt for brøstet at de skulle sette og se på han gjorde tegn og under og mirakler rett foran deres øyne, og de skjønte ikke hva det var som foregikk. Men det var kun Gud som kunne tilgi synd. Men så sa Jesus da det: ta din seng og gå. Og så reiser han seg opp, og så går han da ut. Og Jesus, han fortsetter jo sin virke. Og i vers 13 så ser vi da at han går ut. Han går mot sjøen. Og hele folkemengden fulgte jo etter han. Jesus, han hadde jo en sånn der magnet i kroppen. Der hvor han var, der kom folk. For at de ville ha tak i det Jesus hadde. For han talte med en som var som en som hadde autoritet. Han hadde en evne til å formidle. Han hadde en formidlingsevne, for å bruke et sånt uttrykk. Der at folk bare strømmet til han med, som en magnet. Og,
Og Jesus han gikk jo da forbi en sånn tollbod. Og vi vet jo det at tollere og syndere, de var jo de verste var jo de her skatteoppkreverne, de som krevde avgifter, de som krevde skatter fra folk. Og mange av de her da, tollerne, som de kalte, de hadde vel kanskje litt mer penger enn alle de andre, for de ble sett på som uærlige, og de stakk noe til seg selv, og de hadde alltid noe mer penger enn andre. Og han her Levi, han inviterte jo Jesus hjem til seg til sånne festlige lager, til mat og god mat og drikke. Og da fikk jo Jesus også anklage, han sett med tollere og syndere. Og så sier jo Jesus dette, at han er ikke kommet for å kalle de rettferdige, men han er kommet for å kalle de urettferdige, men syndere. Og altså, han har kommet for å kalle syndere til omvendelse. Og det er også det som vi tenker på, at Jesus han er kommet for å ta tak i alle de som er fortell alt mulig, de som er så pertentlig, de som er ordentlig, de som er, hva skal jeg si, de som får ting til. Og det er mange som tilkjenner Jesus noe som ikke stemmer. For Jesus han er kommet for å kalle syndere. Og syndere, det er de som ikke forteller noe. Det er de som sliter med i hverdagen, de som innser det at ok, jeg trenger Jesus. Jeg trenger Jesus i livet mitt. Så trenger han. Og jeg tenker at når vi kommer til en sånn konklusjon at jeg trenger Jesus i livet mitt for å kunne takle livet mitt, for å kunne leve og ha det godt, så trenger jeg Jesus. Jeg er ikke fullkommen, jeg er ikke pertentlig, jeg er ikke liksom så ordentlig i mange andre sine øyne. Jeg gjør feil, og sånn var han her Levi. Han innså det at jeg trenger Jesus. Jeg hører hva Jesus sier, jeg vil følge han. Og derfor slapp Levi tak i det gamle livet sitt, og så fulgte han videre på veien. Og det er også sånn at det er Jesus som kaller sine nærmeste. Det er ikke vi som peker ut eller plukker ut Jesus sine disipler. Og det er også det at hvis vi overfører det til menigheten og kirken i dag, det er at Jesus som kaller sine apostler, profeter og hyrder og evangelister og lærere. Det er Jesus som kaller sine forkynnere. Det er Jesus som kaller sine forkynnere og gir dem makt og autoritet til en innsikt i ordet, til å forkynne ordet, til å helbrede syke og reise opp døde og drive ut demoner. Men de plukket aks på sabbaten. Og så står det, og så fariserer han, så sier han det at hvorfor plukker de aks? Altså de gikk gjennom en kornåker, så plukket de aks og så spiste de kornet. Når de gikk gjennom den kornåkeren. Og så sier jo Jesus noe fantastisk fint i vers 27. Så sier han det at sabbaten er til for menneskene. Menneskene er ikke til for sabbaten sin del. For vi må huske på det at Gud har gitt oss budene og reglene for at det skulle være tilgangs for oss. For at vi skulle ha det bra om vi følger disse tingene her. For vi må også tenke på at når dette var sagt, så var evangeliet om Jesus i ferd med å skrives. De ble en del av Jesus evangelium. For Guds ord ble jo skreven etter Jesus var død og sto opp igjen og for til himmel. Etter pinsedag er jo evangeliene om Jesus skrevet ned. Men selve hendelsene i evangeliet er jo når Jesus levde, når Jesus virka, og når Jesus gjorde tegn og under og mirakler, når Jesus underviste dem om Guds evangelium, så var alle de som var rundt ham, de var i ferd med å bli en del av Jesu Kristi evangelium. De gode nyhetene om Jesus. Og det er derfor at fariserene og skriftlærere og alle de som holdt budene og de som i alle fall i det ytre holdt budene fra den gamle pakten, de var jo voktere av den gamle pakt. I tillegg til
til menneskebud, at de skulle faste, og de skulle be, og de skulle gjøre en masse gjerninger for å bli godtatt i sitt samtid, i sin samtid. Så skulle de gjøre en masse gode gjerninger for å bli liksom godtatt opp igjennom i systemet, sammen med mennesker rundt omkring. Og Jesus, han fortsetter jo sin virksomhet. Han var ikke en, han ble ikke til en religion med masse bud og regler. Jesus, han viser oss den fullkomne friheten når vi ser og hører og gjør det Jesus kaller oss til. Jesus fortsetter jo å helbrede en mann på sabbaten. Og det lå jo også da tungt på hjertet for de her fariserene, disse skriftlærerne. Han helbredet en mann på sabbaten. Og de begynte jo da å følge med Jesus. Altså de søkte seg sammen. De liksom allierte seg mot Jesus. For at dette kunne ikke være rett. De søkte allerede i tidlig fase i Jesus sitt liv om dette med å få tak i han. Og binde han fast og få noe å anklage han på. Så søkte de med å få tatt Jesus. Og fange han i ord, fange han i gjerninger, for å i hele tatt å få han rydda bort av veien. Men hele tiden så kom det folk der Jesus var. Jesus, han var jo i Kapernaum. Han flytta jo ifra Nazaret i Galilea. Nazaret i Galilea, det lå mellom Middelhavet og Tiberias, eller Genesaret sjøen. Og Kapernaum, det er jo blitt kjent for byen til Jesus. Og vi har jo vært der, og det bildet som du ser, det er jo ifra Kapernaum i dag, og The Town of Jesus står det. Der folket, når de kommer inn til Kapernaum, så finner de også det som de mener med Peters hus, og der svigermora til Peter bodde, og Jesus var jo der, og denne synagogen som står der i dag, den er sannsynligvis mye nyere enn, det er ikke det samme synagogen da Jesus var der, men det sannsynligvis er den bygd opp, den synagogen etter Jesus var der i rundt om en år, år 30 cirka. Så dere sier, Kapernaum var jo det stedet der Jesus kom tilbake til, stadig vekk når han reiste ut, og så kom de tilbake til det huset. Og det huset, om det var Peters hus, eller om det var et litt større hus som de var samlet i, og der de fikk se denne mannen som da kom gjennom dette taket, og en sånn typisk sånn Østens hus, var jo med portrom og inngjæret, hva skal jeg si, et sånn type portrom, det vi kaller for hage, og så var det da et sovested der de laget mat, og ulike, men det var alltid etter hvor mye penger de hadde, og hvor stort det skulle være, men det er fascinerende å kunne lære å kjenne til de kulturene og de måten de levde på for å kunne forstå evangeliet. Hvorfor kom de gjennom taket med han? Jo, for de kunne lett ta bort eventuelt taksteinene, eller de stråene, eller de greiene og alt det der som var på taket. For det var jo veldig lite regn i de områdene der, og de kunne ha enkle takkonstruksjoner. Men det som er også da interessant til å se, hvis vi hopper til kapittel 3 og vers 6, så er det også en veldig interessant sak som vi kan se på i de her, den første delen av Markus evangeliet. Så står det at, men fariserene gikk ut, og sammen med herodianerne begynte de straks å holde rådslaging om hvordan de skulle få ryddet ham av veien. Og Jesus, han fortsetter jo denne gjerningen sine med å helbrede syke, og han gjorde jo dette hele tiden. Men det var en eller annen teologisk, religiøs og en politisk agenda som begynte å knytte seg sammen. Her at herodianerne, hvem er det? Herodes, han hadde mange kone, og han hadde mange barn. Og
Og det kom, han var ond ifra morgen og til kveld. Og han tok liv av flere innen de familien. Og, men Herodes, det skal han ha. Han var en stor byggherre, så det heter. Vet du, i både ny tid og gammel tid, så er det det at er du stor i denne verden, så er du enten stor byggherre, eller så er du stor krigsherre. Det er de to tingene som er mange av de denne verdens tolkning og denne verdens filosofi. Store krigsherrer, det er mye død og drap og mord og kriger og elendighet som følger i deres vei. Store krigsherrer, det går vi bare på 40-tallet tilbake til det som vi opplevde i 2. verdenskrig. Det er masse død og elendighet, men det er masse stort som er bygd, som er utvikling i tida, det ser vi, men også i gammel tid, der Herodes den store, som ble kjent for mange, mange store byggverk. Og vi vet jo, i Jerusalem, så var jo Herodes, han var jo, jeg tror han var konvertert jøde, eller han var ikke i alle fall godkjent som ekte jøde. Og hans familie da, det var vel en blanding og en mix av forskjellige ting da. Men Herodes den store, han var jo kanskje den seneste store byggherren som vi kjenner til i Jerusalem og i Israel, i Judea og Samaria og i områdene rundt der. For at Herodes den store, han var jo byggherre ut av den store borgen, kan du si, på Masada, blant annet. Herodes den store, han bygde jo ut havna i Caesarea. I Caesarea ved havet, så det står. Og i Caesarea ved havet, der laget de stor velodrom, så de hadde sånne her leker, og de hadde stor amfi, plass til cirka litt over 2000 mennesker. Og i den amfien i Caesarea, den er jo i bruk den dag i dag, til store konsertarrangementer utendørs. Og det er bygd opp i dette amfiteatret i Caesarea. Det er jo bygd også opp scener og stoler på flata der. Og det er jo for at det en dag i dag så er det brukt. Og det har overlevd i en par tusen år, det der. Og det er fantastiske byggverk som de gjorde mange, mange på den tida. Og Herodes sin store, han var jo også en stor byggherre i Jerusalem. Han bygde jo opp dette tempelet. Og den tempelet ble jo da reven i år 70 av romerne. Og han bygde jo opp en del av muren, han Herodes den store. Og hvor mye av dette, og eksakt av det, Antonia-borgene sannsynligvis bygde opp av Herodes den store. Men vi, som vi kjenner til det, at så var han en meget ung mann, en ond mann. Og i den siste året han levde da, år 4 før, eller vår tidsregning, så døde jo det Herodes den store. Og det er mange som har kritisert våres tidsregning. Begynner ikke det når Jesus ble født? Ja, men Herodes, han levde jo når Jesus var født, men det var 4 år før våres tidsregning. Men så, det kan sannsynligvis være det at vår tidsregning er 4 år feil, men at han har dødd og rett etter de her barnemordene i Betlehem og rundt Betlehem. For Herodes sin store, det var jo han som sette i gang dette etter han hadde fått besøk fra de her vise mennene fra Østen. Og det var født en konge, og hvor han skulle bli født den. Og den historien som Herodes var med, han var inne i historien om Jesus. Og dette blir forkastet av historikerne rundt omkring. Jeg bare googlet litt her med Herodes den store, og jeg finner nok at det er kun en plass i historiebøken som det står, det er i Matteus, at de barnemordene i Betlehem. Og dette er ikke godkjent av historikerne, at det på grunn av det, det er bare en skrift som står om disse barnemordene i Betlehem. Herodes Antipas, han var jo den neste. Han var den som halshøgde døperen Johannes. Herodes Antipas. Og han var jo da sønn av Herodes den store. Og han regjerte jo i Israel i den tida når Jesus vokste opp, og når Jesus startet sin gjerning.
Herodes Agrippa, den første. Det ser vi i Apostelgjerningen 12.1. Der hvor Jakob, han var disippel av Jesus, og han var den første disippelen som ble drept. Og det var gjort av Herodes Agrippa, den første. Den neste hendelsen som det står om Agrippa, den første, det er også litt spesielt. Han kom ned til Caesarea, han kledde seg i kongelig skrud, og han satte seg på sin trone og holdt en tale til dem. Og folkemengden ropte, og dette er Guds røst og ikke et menneske. Dette finner vi i Apostelgjerningen 12.20. Og så står det da at straks slo en Herrens engel han, fordi han ikke ga Gud æren, og han ble fortært av ormer og døde. Og det var han, Herodes Agrippa, den første. Og den fjerde som vi møter, det er i Apostelgjerningen 25 og 26. Og det er også en sånn historie der Paulus møter kong Agrippa, som det står. Og det var på nære nippet at ikke han ble overtalt å bli en kristen. Så der er fire Herodes som vi møter i evangeliene og i apostlenes gjerninger. For at det er diktaturet som var på den tida i Israel. Det var jo romersk styre, men de hadde jo de småkongene, kan du si, som regjerte for romerne. For romerne hadde jo det hele, det i Nord-Afrika og det sørlige Europa, så langt bort i Østen, så hadde de jo et verdensherredømme. Og de var jo de hadde stor makt og innflytelse, det romerske imperiet på den tida der. Og det er klart, de hadde sine undersøtter, de hadde sine konger rundt omkring, så de kalte det før. Og en konge, det er jo også da en leder, en hærfører, en maktperson. Og det var jo da diktatur. For de skulle ha veldig, veldig stor kontroll på alle folk. Og derfor ble det sånn at de kunne sjalte og valte med folk, og de kunne sende folk hit og dit. Sånn som de bare bestemte selv. Men han her, Herodes Agrippa de andre, var den 20. og siste kongen i Herodes sitt slekt eller dynasti da. For det overtok jo, jeg tror det var på 90-tallet etter Kristus, så endte jo det her dynastiet til Herodes. Det begynte jo kanskje ca. 40 år før Kristus da. Romerne inntok jo Jerusalem og Judea i år 63 før Kristus, og det herodianske dynastiet, det startet jo bare kort tid etterpå, og det varte da til rundt om 90 etter Kristus da. Så dere kan se det politiske landskap, det politiske miljøet og det religiøse miljøet, de slo seg sammen for å ta hånd om Jesus, for å søke å få noe på han, slik at de skulle kunne få sette han fast. Og jeg tenker at det er også sånn i dag, at det politiske miljøet og det religiøse miljøet, vi så det på Hans Nilsens Hauges tid, med loven i hånden, så for lensmann og prest rundt og skulle ha tak i Hans Nilsen Hauge. Og jeg tror at vi er ikke så veldig langt unna der i dag heller. Men det skal ikke jeg ta opp akkurat nå, men at vi skal se en enda større inngripen ifra myndighetene sin, der vi sisia og det religiøse sisia, der vi ikke skal tørre å stå opp for evangeliet. Og så har jeg mange ganger slått meg at hvorfor plukket Jesus ut Judas Iskariot? Og det har jeg mange ganger lurt på, liksom at jeg tror jo Jesus er Gud og Guds sønn, der han vet om hva tida bringer framover i tid. Jesus, han kjente hjertet også på Judas Iskariot. Og jeg tenker på at hvis ikke Jesus hadde tatt ut Judas, ville han da blitt forrådt? Det spørsmålet har man lov å stille seg, for at Jesus, han er suveren og han er allmektig. Og han så jo fram i tida der han skulle bli korsfestet, død og begravet. Men det måtte jo være en som forrådte han. Og det var jo Judas Iskariot, som det står. Og når han plukket ut, også han blant de 12, de aller nærmeste,
så har jeg mange ganger blitt forundret på hvorfor Jesus gjorde det. For at jeg 100% sikker på at Jesus han visste om det, at det var han som skulle forråde han. Men Judas visste ikke det. Men Jesus han visste hans samme nåde, han visste hans samme barmhjertighet, han visste hans samme frihet i liv og etterfølgelse som alle de andre. For har du tenkt deg det at Jesus, han, selv om han så i hans, han så og visste det at han lurte seg penger bort ifra det her, hva skal jeg si, kassereroppgaven som han hadde. Han visste at han var en tyv. Han visste at han ble den tyven. Han visste at han ble den som skulle forråde. Han visste det at han skulle være den som skulle forråde han den gangen i Getsemane når han skulle bli tatt. Så jeg tenker det at selv om Jesus vet om våre svakheter, selv om Jesus vet om våre fall, så finnes det nåde. Det finnes nåde. For selv om vi kan si i dag, nei, det er ingenting i veien for meg, med meg. Jeg er god nok innenfor ham. Så vet Jesus det, hva vi blir å gjøre i morgen eller neste år. Eller. Jesus han vet våres samtid. Jesus han vet våres fremtid. Og det har slått meg det at Jesus han har gitt oss en fri vilje til å være salt og lys i denne verden. Jesus han har gitt oss en fri vilje til å være det som han har kalt oss til å være. Jesus han vet om våre svakheter, men han kan rette det opp. Men han lar oss få en innsikt i hans innsikt. Jesus han lar oss få et innsikt i hans guddommelige natur. Og på denne måten så viser han oss den barmhjertighet som bare han kan gi. For at vi ser en annen plass i Bibelen, så står det i ypperste prestelige bønn, der han ber om at for at ingen skal gå fortapt, og så legger han til i setning for at uten fortapelsens sønn, for at skriften skulle gå i oppfyllelse. Og jeg tenker det at er Gud så fantastisk nådig at han kan gi oss alle de sjansene, men så skal han dolke oss i ryggen til slutt? Nei, jeg tror ikke det. Men han har gitt oss en mulighet til å ha vår fullstendig, fullkomne vilje til å stå løpe ut. Han har gitt oss et vilje til å stå løpe ut. Han kan lede oss inn i områder der vi kan falle for fristelsen og tale han midt imot. For at jeg tror at sånn som Peter, når han sto helt på slutten, der han forrådte Jesus. Og Jesus var tatt til fange. Peter han hadde sin fullkomne, frie vilje til å si, ja, jeg kjenner han, og jeg vet om han, og jeg vil gå med han om så i døden. Men det gjorde ikke Peter. Det gjorde ikke Peter. Men Judas, han fornekte han. Og han gikk hele veien og forrådte han. Og han tok penger for dette. Men så tror jeg han angret seg i ettertid. Men det var ikke noe anger. Det var ikke noe tilgivelse for det der. Han tok livet så han hengte seg. Og det er klart at det er forskjell på dette. Peters sitt fall. Den samme natta da han forrådte Jesus. Men han gråt og han angret seg. Men det gjorde ikke Judas. Judas han gikk hele veien og gikk det fullt ut, og han var fortapt, står det. Så jeg tenker det at når Jesus han kalte Judas, så visste han absolutt hva han gjorde. Men han ga Judas akkurat de samme mulighetene som alle de andre disiplene. Til å være med han. Men Judas valgte en annen vei. Og det er også det er mange kristne som har fått frelsen en gang, og de har valgt en annen vei, og de går i fortapelse hvis de ikke omvender seg. Så jeg tenker at om du som hører på er i den, akkurat i den der båsen, for å kalle det for det,
at du har vært troende en gang, og du har valgt å forlate Jesus, så finnes det ennå nåde og barmhjertighet for dette. Der du kan si Jesus, tilgi meg. Og så kommer du komme inn på rett spor igjen. Men det var ikke Judas. Han gikk hele veien og fornekta. Og Jesus han ble jo tatt til fange på grunn av hans angivelse av hvem Jesus var. Og dette kysset det er jo dødskysset som mange kaller det for i Getsemane. Men Jesus han visste om akkurat alt det her. Jesus han visste om dette når han kalte Judas. Jesus han visste om alle disiplene og alle de nære disiplene som skulle bli da apostler når vi bekka over til etter pinsedag, der ånden var kommet over alle disse disiplene, der de ble ledere, der de ble foregangsmenn, og der de skulle undervise andre, og de skulle starte menigheter, de skulle starte arbeid, og de skulle være med og føre dette arbeidet videre. I åndens kraft så gikk det. Og dette så Jesus. Dette så Jesus. Her er det noen som vi kan bruke. For de hadde et hjerte av gull. Men så ser jeg Judas Iskariot, han som forrådte han. Og det er, han hadde akkurat samme muligheter. Så jeg tenker det at vi kan også få se disse mulighetene. Også i dag, men vi må aldri miste Jesus av syne. Vi må aldri miste han av syne når det pågår og står som verst i livet vårt. Vi kan være underlagt sykdom og smerte, og vi kan ha fattigdom, men vi må aldri miste Jesus av syne. Vi må aldri miste Jesus av syne på noe som helst av måter. Selv om vi vet at ord om korset det er ikke noe dårskap, men en Guds kraft til frelse for hver den som tror. For at selv om sykdommene og smertene banker på døra år etter år, så må vi aldri miste Jesus av syne. For det står at den som holder ut til enden skal bli frelst. Den som holder ut til han kommer skal bli frelst og frid. Vi skal få vi skal bli en ny skapning innenfor han. Men jeg tenker at disse tingene så Jesus. Jesus så hvor det bar hen. Jesus så de menneskene. De var fulle av brister. De var fulle av svakheter. Men han så disse menneskene. Disse er typene jeg kan bruke. Men det er også en ting helt på slutten der som jeg tenker jeg skal bare si litt om. At alle synder og all spott skal menneskene få, barn få forlatelse for hvor meget de så spotter. Men det som spotter den hellige ånd, han får i all evighet ikke forlatelse, men han er skyldig i evig synd. For de hadde sagt han er besatt av en uren ånd. Og jeg tenker det at det er så mange som spotter den hellige ånd. Og det er Jesus sine ord, som er sånn der liksom lett skjemt og alt mulig rart, som spotter ånden. Og jeg tror ikke det bare er sånn at de sier et sånn ekkelt og ekkelt vemmelig ord om den hellige ånden og preker uansett hva det kan være negativt mot han. Sånn bare sånn flås. Når jeg mener flås, så er det sånn der han har litt sånn skjemt og humor og du snakker ånden ned. Men jeg tror at det er noe mer, hva skal jeg si, du hater ånden på et vis. Som gjør at du tråkker på Guds ånd. Og det der jeg tenker at det finnes ikke noe tilgivelse for. Sånn som utifra det Jesus sier. Og jeg tenker at Gud har så mye mer for oss. Men vi må akte oss vel hvem vi snakker ned. Vi må akte oss vel hvem vi snakker ned i denne tida. Der vi har fått all god gave tilhører han, som han er lysenes far. Hans ånd og hans liv er gitt oss for at vi skal ha liv i overflod. Og jeg må si at det er mye av det jeg sier nå som jeg ikke hadde tenkt på i det hele tatt å nevne. Men altså undervisningen om Jesus som person og guddommen, det må vi for alle ta vare på. Og det er gull verd for oss.
Og jeg har virkelig en bønn og et rop til Gud at Guds frykten skal komme tilbake i menigheten. At den der store, den dype Guds frykten skal komme tilbake hos Guds folk, Guds barn, sønner og døtre skal få tilbake en Guds frykt. Der vi har en ærefrykt ved han. Ikke at vi er vettaskremt. Det gjør ingenting om vi er vettaskremt for Gud. Men vi må være skremt på en god måte. Der vi setter han først. Der vi setter han øverst. Der vi setter han først. Så må vi få den Guds frykten tilbake. Det som han trenger å få den førsteplassen i livet vårt. Det trenger vi å få tilbake. Og de siste ordene i dette kapitlet. Det er jo det at når Jesus han hadde det for travelt. Han flyttet jo fra Nazaret til Kapernaum, som er ca. 42 kilometer langs etter landeveien. Det er jo litt over 4 mil å gå, hvis du skal gå derifra. I den tiden så brukte de å gå over store avstander. Og det er jo gangavstand ca. 9 timer å gå fra Nazaret til Kapernaum. Og Jesu mor og hans brødre, de kom jo for å se til han her Jesus, han gutten til og Maria, og han broderen til de her han har brøren, så vi kjenner i alle fall Judas og Jakob, som er to av Jesu brødre, så vi kjenner navnene på. Og de flokka seg rundt dette huset der som de holdt det til, Jesus og disiplene, og alle de som skulle få tak i han, der Jesus satt og lærte, der Jesus satt og underviste, så sto Maria og brøren utenfor, og de ga beskjed inn til Jesus at din mor og dine brødre står utenfor. Og jeg tenker at der er Jesus som Gud, svarer han. Jesus som Guds sønn, svarer han. Han er ikke noe ordinært menneske i det han svarer, det han gjør her. Og så sier de ham til deg, din mor og dine brødre utenfor og spør etter deg. Så sier jo Jesus noe veldig spesielt. Hvem er min mor og mine brødre? Og Jesus sier jo ikke det for at ikke han kjente sin mor og sine brødre. Han visste absolutt hvem de var. Og hvem de var. Han kunne navngi dem, mora og hvor faren av Josef var. Det står det ingen plasser om. For at det står i Johannes 7, så står det jo at for heller ikke han brødre trodde på han. Og de hadde jo stadig de utvekslet ordet. Og Jesus, vi vet jo at Jesus han levde i Nazaret en periode av livet sitt. Og Jesus han var jo i Nazaret i synagogen der. Og underviste de herrene som var i synagogen. De var storslått av undring av hva han kunne. Og han etablerte jo sin maktposisjon der han sto frem i synagogen i Nazaret. Men han flytta fra Nazaret. For at de ville ikke tro på han. Han måtte flytte fra Nazaret til Kapernaum. Som han bodde da i en periode da, kanskje på 3 år eller noe sånt. Vi vet ikke eksakt. Det som han virket ifra i Kapernaum. Men her står altså mora, og så står brøren utenfor døra og vil ha tak i han. De var vel kanskje bekymret for han. Han hadde vel så mye å gjøre i deres øyne. Det var så mange som skulle ha tak i han. Og de lurte vel på hvorfor at det var som det var. Men hvem er min mor og mine brødre? Og han så på dem. Jesus han så på dem. Så satt omkring han. Så sier han, se her er min mor. Her er mine brødre. Og den som gjør Guds vilje, han er min bror og min søster og min mor. Da var det Gud, sønn, som snakket til dem. Den som gjør Guds vilje, han er min bror og søster og mor. Den som gjør min vilje, den som gjør Guds vilje, han er min bror og søster og mor. Og der tar han alle sammen ned ifra en forventning, der han skulle hoppe opp og sprenge ut. Åh, mamma, liksom!
Åh, hallo brødre, hallo min mor, ikke sant? Der vi tenker på at Jesus som en sånn der snill kjærlighetsperson skulle reise seg opp og gå ut gjennom alle folkene og møte mora og brødren. Nei, den som gjør Guds vilje er min mor og søster og bror. Og vi tenker det at brødren til Jesus, de kom jo til tro helt på slutten. På slutten av Jesus sitt virke. Og jeg tenker at når det står i Johannes 7,5, så står det at for heller ikke hans brødre trodde på han. Så var det noe konflikt, og de rev og sleit i dem, at de trodde ikke på deres egen bror, at han var Guds sønn. De trodde kanskje ikke på Maria, når hun sa at jeg ble unnfanget ved den hellige ånd. Det var et eller annet der i den familien til Jesus som talte mot strøms av det menneskelige intellektet. Der Jesus, han står frem og sier, den som gjør Guds vilje er min mor, er min bror og min søster. Og jeg tenker at Jesus, han er så fantastisk. Guds sønn, samtidig menneskesønn. Og der skal vi forholde oss til at Guds ånd åpenbarer disse ordene for menneskene som hører på i dette rommet i Kapernaum. Og dette rommet i Kapernaum skulle bli en sånn arena der han skulle tale ordene, han skulle vise dem, han skulle forklare dem, han skulle undervise dem om den gamle pakt. Først og fremst. Han var helt i starten på sin forkynnerkarriere, eller forkynnergjerning. Jesus, der han tar folket, så underviser han dem gjennom Guds ord, gjennom det gamle testamentet, gjennom Moses, gjennom profetene, gjennom ordet. Hvem er jeg? Hvem er jeg? Han lot dem få en liten bit av gangen, litt. Han bygde opp deres tro og overbevisning. Jeg er den Messias som profetordet snakker om, som Moses skriver, som profetene har talt om i flere hundre år tilbake i tid. For de hadde ikke fått den fulle hele Bibelen ennå, som vi har i dag. Men de var i ferd med å bli selv historie. De var i ferd med å skape sin egen historie, der Jesus stod frem som Guds sønn. At Guds vilje skulle skje gjennom Jesus. Og at de disiplene, og de folket, de fariserene, de politikerne, de religiøse lederne, skulle bli en del av historien. Vi ser jo bak meg Jerusalems mur, og Herodes, han bygde jo opp dette tempelet i Jerusalem. Han ble en del av historien. Det nedskreven. Han ble en del av historien. Og de her fire Herodesene, som alle er nevnt i evangeliene og apostelens gjerninger, de ble en del av historien. De her damene, de her mennene som far rundt Jesus, de ble en del av historien. Og det er skrevet ned for at vi skulle få lov å se det. Og vi må ta vare på, vi må gjemme dette ordet i vårt hjerte. Vi må lære det, vi må skjønne det, forstå det. At vi blir en del av historien. Når Jesus kommer igjen nå, så blir vi en del av historien. Jeg tror det at vi er så nært at Jesus kommer, for de her tingene blir åpenbart som de ikke har vært gjort i tidligere tider. At Jesus, han er ferdig med å skape historien, med å komme tilbake. Og da skal vi se han som han er. Amen, amen, amen. Da skal jeg bare avslutte og si at om du ikke tror på Jesus, så kan du ta imot denne troen. Du kan ta imot denne frelsen. Men si ja, Jesus. Jeg vil bli frelst. Jeg vil lære deg å kjenne. Jeg vil kaste hele det gamle livet på deg. Så kan jeg bli frelst. Du kan gjøre meg fri. Det er bare du, Jesus, som kan gjøre meg fri. Du har sikkert lært noe på søndagsskole en gang i tida. Du har sikkert lært noe i kirka eller en eller annen sammenheng en gang i tida. At Jesus gikk på vannet. Jesus gjorde sterke under og mirakel. Han hadde 12 disipler. Og Jesus gjorde vann til vin og masse disse tingene her.
Men Jesus han gjorde et verk på korset, da han døde for dine synder, da han sa det fullbrakt. Og alle som tok imot han, de ga han rett til å bli et Guds barn. De som tror på hans navn. Det nøtter ikke med barnedåp, det nøtter ikke med noen bedråper over hodet. Du skal tro på Herren. Den som tror på Herren skal ikke gå fortapt, men ha evig liv, står det. Så derfor kast deg selv ut på en reise med å ta imot Jesus. Ta imot denne frelse, så kan du be han å komme inn i ditt liv, inn i ditt hjerte. Kan du be den hellige ånd, ja, vis meg hvem Jesus er. Vis meg hvem Jesus er. Så får vi se hans liv, så skapes gjennom deg. Amen.